Jeg og Sivert vil la opp material og styre på solen, sånn at vi var med å rulle ned støkker. Og så han far han kristen de sagde, og så var det vi som la det opp. Og Sivert har vært med mye. Og så var det da å kappe opp det som skulle være til kasse. Det var det som var ukurant til annet bruk. Til plong og fjøl og slik noe. Og det var det jeg har 37 og la opp. Og en stund så hadde vi en hel jernbaneslippa, svilla til jernbanen. Ja, og det var noe tungt dugget å arbeide med. Cirka 12 centimeter gange 25 det, i centimetermål. 5,5 ganger 10 tommer, tror jeg. Ja. Det stemmer vel det? Sånn sier det. Er du ikke nøye med? Ja. Nei, det er ikke nøye med. Men har dere noen idé om hvor mange tusen, 10,000 kasser som har vært spikret her på dette sagbruket? Nei, det får du betale mer om. Hvor mye av årsproduksjonen, sånn cirka? Rundt 5,000, vet jeg. 5,000? Ja. Jeg vet at det siste året jeg spikret kasse her, da spikret jeg 7,000 kasse. Å ja. Da var jeg helt alene. Ja, men du alene spikret 7,000 på et år. Men det var sesongbetont, så det var, det var fra høsten og utover vinteren. Ja. Men da det drev det meste med flere spikrer, da måtte det være mer enn 7,000. Måtte det være mer enn 10,000. Ja, mer enn 10,000, ja.